morgen. Eller god kveld, eller hva tid du nå sitter og ser på dette her. Jeg følte at det var på tide med en liten forklaring, hvis det er lov å si det. Som titlen viser, så har jeg vært offline mesteparten av 2023. Jeg prøvde å legge ut en del på sosiale medier, men det er ikke alltid det jeg gjort det heller. Så jeg tenkte jeg skulle gi dere en liten sånn her, kaller jeg unnskyldning da, fordi at jeg ikke gjort det. Finns det ikke særlig unnskyldninger, det er bare tull. Det har skjedd veldig mye. Forrige video som jeg la ut, det var vel av E46'en som jeg kjøpte. Den kjøpte jo jeg i april, mai, noe sånt. Mai tror jeg. Og laget litt ut videoen før nå ut på hausten. Og jeg har filmet masse inn i mølla. Kanskje bruker noe til å klippe her, men det er ikke sikkert. Jeg har liksom ikke bare kommet i gang igjen med den driven som jeg hadde. Det var rett og slett for mye. Så jeg tok meg en pause. Nå skal jeg prøve det jeg kan. Begynne på igjen. Jeg har fortsatt veldig mye jern i ilden. Men jeg skal prøve å ta dere med. Dere vet nå at jeg holder på med et hus. Og bruker kanskje lang tid. Jeg føler i hvert fall jeg bruker lang tid selv. Men jeg tror det har noe med at jeg gjør det selv. Og jeg er avhengig av at folk hjelper meg. Som gjør at det alltid må passes inn. Og det skal passe inn med både unga og skole og alt må tilpasses. Så i sommer så tok vi og sette inn nye vinduer på stova. Reiv hele veggen. Sette opp igjen stava på innsida. Og stava opp igjen. Monterte nye vinduer. Plata opp igjen inne. Isolerte ut. Står klart å ha på bordklæring nå da. Men jeg skal ta hele veggen i første gang, så det blir ikke bordkledd før over ut på nyåret. Så det står veldig halvferdig nå. Men det er i hvert fall på veggflate. Mangler karma og sånt, men det blir ikke noe i før julstida. Så, jobb, arbeidet mitt, har vært en stor del av det som gjør at jeg ikke har vært aktiv. Tidlig sommer, senvår, så fant jeg ut at det var en stilling ledig på en større båt. Som gjorde at jeg måtte ha et større sertifikat. Så jeg hjemme rundt. Begynte på assessordelen. Og så jeg sendte inn en søknad. Og så gikk det litt tid. Jeg fortsatte noe med det jeg holdt på med. Og da fikk jeg melding om at jeg skulle da få styrmannsjobben der. Hva tid kunne jeg komme og hvor fort kunne jeg være der. I juni og der siden jeg var før. Men så skulle jeg få noen styrmannsjobben der. Så jeg takket noe ja, for jeg hadde lyst på muligheten til å komme videre. Og her er vi på kurs. Jeg reiste til Haugesund, det var i Ålesund, det var flere ganger til Haugesund på kurs. Og midt sommer, når jeg var på ferie, jeg satt på campingplassen på Lillehammer. Da fikk jeg melding med mannskapsansvarlig. Breaking news. Du mønstret som skipper. Hvor mange tanker så sverret og gikk rundt oppi her på middag, jeg har ikke ord. Så da var det altså bestemt. Han som var skipper, han skulle ut, og jeg fikk da komme igjen og ta over. Så jeg begynte som skipper på Frøy Fighter i august 2023. Og båten, fantastisk båt. Vi har jobbet litt i anlegg. Vi var på longslep med en lung lekter, 50 meter lung lekter på 900 tonn, og vi skulle slepe den til Vadsø. Vi kom oss til Vardø, da var det slutt, for det var så dritvær at vi kunne ikke slepe lenger. Så nå venter det mye spennende på den båten framover. Det skal jeg prøve å ta dere med på.
nyckeln till huset. Det jag hoppar ju åt från i mina projekt med inne som en annan 13-åring inte vet vad han vill. Så efter då har fått in nya vindu i stovet och klätt invändigt och fått på plats soffan och allt sånt i Herbjörns brukstova. Då var det många diskussioner om hur vi skulle göra det här. För vi skulle ju renovera pejsen. Vi skulle ha en sån in i väggen pejs. Så då var det egentligen ganska enkelt. Jag måste få in den pejsen och laga till det. För jag lägger nytt golv, för jag lägger nytt tak. Så att det inte ödelägger det nya som ska in. Så nu för jul då, folk i fritur. Så var det bara att börja slå ut steinen och få in igen den nya omnen och begynte att däcka med brandplater. Det är inte helt färdig. Men det är nya plater liggande så det ska kläas helt igen. Och så ska vi ha några fina sådana kammer som ska få lägga vägen in i. Och så ska allt pussas. Det ska pussas med murpuss och det ska se flott och fint ut. Upp i allt då. Så går vi tillbaka igen till jobb. Eller, inte jobb, men biljobb. Bil, jobb. Och jobb och bil. Så hade jag drevet att fixa på en bil tidigare i sommar. Och med transporteren så hade jag då hiftat bilen på hangar och vi skulle stå på elkontroll. Och när jag skulle ta löst ifrån verkstaden där igen så var det en bratt motbake. Och med hangar bakpå och bilen på, full gas, första gir, lägger den andra, inte chans. Och så så tungt att det grädde till. Och det var ju inte en stor bil heller, egentligen. Så då gick jag på med Leidebygge. Och kände att nu ska jag ha med en skicklig bil att draga med. Så jag satt där i Haugesund. Några veckor senare och kikade och planlade. Och ända upp på vei hem igen. Ifrån Haugesund. Så flög en av pappa. Ned till Bergen. Så tog jag buss till Bergen och så möttes vi där. Köpte vi med oss en Dodge Ram 3500 Cummins. Kjempebil, kjempefornøyde. Dagen etter går hjem igjen, da hoppet styrkula ut. Da vi var på en prøvetur. Hjelp meg har det skjedd når vi kjører hjem igjen. Uffa meg da. Så jeg satt vekk den, stilte masse del til den av. Skiftet forestillingen og det så veldig bra ut, han var god å kjøre. Skulle da begynne å sjekke opp og få klassen ned, for det var lett lastebil, det var derfor jeg måtte fly ned en av far. Og det viser seg at egenvekta på 3500 rammen, den for høy, så den fikk ikke klassen ned til personbil. Da hadde jeg enda opp med å kunne ha en enmannsbil. Får bare selge den igjen da. Så jeg fikk den ut på nettet, gikk... Ja, gikk det tre veker, to-tre veker. Så selger jeg nå med kragevinst, så den vekk. Og nå sitter jeg igjen med da transporteren. Saker. Så har jeg E46'en. Så har vi X3'en. Og så har vi litt forsømte prosjektet her. Det har ikke blitt gjort så mye. Så hva tid dette blir noe da, det vet ikke jeg. Jeg har lakket motorrommet kvitt. Bare for å gi meg selv litt sånn ekstra guts. Det hjalp. Men prioriteringen til seg at jeg ikke fått gjort mer likevel. I morgen er det 19. desember. Og jeg reiser på sjøen. Skal feire jula ute i år. Ja. Jeg hadde i hvert fall bare veldig lyst til å fortelle litt om hva jeg har gjort og hva jeg tenkte. Så 2024 er mitt år. Her er mye som skal ferdigstilles. Huset nå er ferdig i begge sider. Enden er skiftet yttervegg på. Så nå skal vi begynne da til slutt nå. Rive ut stovet, rive ut kjøken. Oppgjømme nytt. Men før det og etter det så skal jeg levere her. Jeg har også et veldig spennende prosjekt. Jeg har jo et firma som jeg driver, som jeg nå, eller holder på, ikke lurer på, holder på
å ekspandere. Kjem mer info i 2024 om det. Følg med på sosiale medier, Facebook, Instagram. Så skal jeg prøve å legge ut der. Linker og alt mulig. Så skal dere få se hva som skjer der. Så med det ønsker jeg deg og alle rundt deg en fantastisk jul og et godt nyttår. Så ser vi på nyåret. Takk for at du gadd å se på hele denne videoen her. Det betyr fantastisk mye for meg. Nå skal jeg ut og plukke ned en trampoline som jeg skulle plukke ned for to barna siden. Shalabais!